Dyker forte, kjører! Hallo, hallo. Velkommen til bakgrunnen til en ny kjøretur med Dekanikeren. Nå begynner det å bli noen uker siden der jeg har blitt postet noe av meg. Det fordi jeg har vært sommerferie og jeg har vært mye på reise. Så jeg har liksom ikke rukket å gjøre så veldig mye. Men nå jeg på vei hjem og begynner på jobb igjen. Morgen, mandag. Og da er det vel på tide å komme seg tilbake igjen til daglig livet. I sommer, hvis noen lurte, så har jeg kjørt omtrent 6000 kilometer. Det er ganske drøyt egentlig. Det begynte da, den turen jeg hadde til Oslo, den har vel vært litt videoer fra bloggen. Og ja, det har vært veldig, veldig mye tid i bil, og det har vært veldig gøy. Jeg liker jo det. Det er meg det. Jeg kan sitte i bilen i 14 timer, om jeg så skulle ønske det. Eller i hvert fall ha muligheten til det. Jeg har jo kjørt taxi da, så da er jeg jo litt vant til de type tider, så det er det der. Da sitter man gjerne og jobber 12 timer, og da er man i bil så lenge. Om det er forsvarlig å kjøre i 14 timer, det kan jo være et annet spørsmål, men man er jo likevel våken, så ikke sånn at man sovner bak rattet, bare fordi at man sitter i bil i 14 timer. Når jeg sier sitter i bil, så mener jeg å kjøre konstant i 14 timer, men selvfølgelig med pauser da. Men det jeg gjorde den ene dagen, kun en dag, fordi at jeg ville ikke ha to dager på rad i bil. Da jeg følte at jeg tappte veldig mye tid, så da kjørte jeg heller bare et langt strekke. Men det var en ting jeg lurte litt på. Og om det er hvis det er noen som ser på, som kan svare på det. Og det er sånn som nå kjørte jeg gjennom Lærdalstunnelen. Den er jo lang, sant? Den er jo 25 kilometer lang. Og den er et godt eksempel. Den er jo kanskje et ekstremt eksempel. Men der er sånn 17 grader ute nå. Men inni tunnelen så var det 21. Og det kan det være omtrent midt på vinteren også. Jeg husker en gang jeg kjørte fra Oslo til Bergen, og oppå Filefjell, som er et lite, når du kommer fra Oslo, som er et lite stykke før Lærdalstunnelen, så var det 26 minusgrader oppå fjellet der. Det var ikke det samme akkurat her der nede så tunnelen er, men det var veldig kaldt der også. Men inni tunnelen så var det 18 grader. 18 grader midt på vinteren. Og det har jeg sett på andre lange tunneler også. Det er mye, mye varmere inni tunnelen enn det utenpå fjellet. Det der har jeg egentlig aldri kan liksom se for meg noen scenarier, men jeg vet egentlig ikke konkret hva som gjør at det er så varmt inni tunnelene. Vi nærmer lavaen! Hvis
det det, så hadde det jo overrasket meg. Nå vi I... Hvor vi nå? Dette Lærdal. Dette tror jeg Lærdal. Hallo? Dette Lærdal? Lærdal ferie- og fritidspark. Da tror jeg vi I Lærdal, for å si det sånn. Kommer det en tunnel nå. Åh, goddammit. Så det var dagens spørsmål. Hvis det noen som kan svare meg på. Hvorfor tunneller, som I hvert fall litt lange. Hvorfor de varmere inni enn det ute. Send meg et brev. Til 5-20 Bergen. Din other news. Jeg skal selge Passaten. Jeg vet ikke om jeg har nevnt det tidligere. Jeg har gjort den tilbake igjen til vanlig stand. Til original stand. Satt på originale fjærene og satt på noe andre hjul. Og da kommer jeg sikkert til å legge den ut for salg ganske snart. Det som var litt skit var det at jeg så at andre som hadde helt lik bil, de hadde satt prisen på denne bilen her mye lavere enn de hadde håpet. Eller, det var noen som var denne prisen jeg tenker er rett og rimelig for denne bilen her, men så var det noen som hadde lagt seg langt under. Og jeg lurer på om det litt fordi at denne bilen her, det så sinnssykt mange av de. Altså det en Passat, en Volkswagen Passat 2007-modell. Det så sinnssykt mange av de. Og sikkert veldig vanskelig å selge, vil jeg tro. Ikke så lett å selge en sånn bil som det her. Det flust av I hyttepine. Så, men han har bare gått 175.000 da, og det firehjulstrekk, og det en 140 hester dieselmotor. Han kan jo trekke ganske mye, hadde det vært hengerfeste da. Så kunne jo han trekt, hva var det, 2000 kilo. Ja, og det jo litt. Og det jo en helt sinnssykt god vinterbil. Så, og det ingenting galt, man. Det ingenting galt. Nå skal jeg ha han på EU-kontroll nå, før jeg selger han. Og tipper på at det ikke så utrolig mye galt, for å si det sånn. For det, ja. Jeg hadde jo han på hjulstillingskontroll for ikke så lenge siden. Da sjekket jo de over det meste av foringer og sånne ting. Og ja, bremser og sånn, alt jo ok på bilen, så vidt jeg kan se. Så, tviler på det skal være så jækla mye, men hvem vet? Det der vet jo du ikke da. Og da blir jeg sittende igjen med jetten da, og Mustangen. Om jeg skaffer meg en ny bil, det vet jeg ikke helt enda. Kanskje ikke. Det kan hende at jeg bare, sånn for å få litt penger til overs, så kan det hende at jeg bare kjører med jetten en stund. Men da må jo også den I stand, og den må gåes over alt av lister og plastikk inn I dørene og så videre, for det lekker vann inn I bilen. Så akkurat nå når jeg har den stående ute, så står den med trekk over seg, for ellers kommer den til å renne vann inn, og den kommer til å samle vann som en båt med hull I. Og Mustangen den skal jo ha. Det jo ingen tvil. Den selger jeg aldri. Eller, hvem vet. Kan jo hende jeg selger den en gang, men jeg har ikke lista akkurat nå. Det har jeg ikke. Tusen takk for at du så på. Husk å like videoen. Abonner på kanalen. Vi snakkes neste gang. Vær snill med jentene. Hadi.